Slik spiller du lynbanker på rikstoto.no. Velg først produktet du ønsker å spille, enten fra spillmenyen eller fra løpsoversikten. Oppe i høyre hjørne kan du velge spilleform. Velg her lynbanker. Du kan da begynne å fylle ut de hestene du vil ha med på din kupong. Enten fra kupongen eller fra program. Klikk E for å låse avdelingen til egne hester. Du er da klar til å kjøpe kupongen. Klikk på kjøp for å bekrefte spillet.